Det var så vakkert at hennes ry spredde over hele verden og nådde Baltikum. Mange modige og kraftige vikinger fridde til henne. En dag seilte et skip med baltiske vikinger forbi Lofoten, og vikingene sang. Nikilvis, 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 of course the sun. Nikilvis, Nikilvis, of course the sun. Tensberga killa, nihuis naracha, Tensberga killa. På skipsdekket sto den modige, vakre og sterke baltiske vikingen Gudrelis, den kloke i oversettelsen. Og så intenst på kysten. Han hadde hørt om den vakre prinsessen. I det Gudrelis og Ingeborg så hverandre. Men vi bør ikke glemme de andre vikingene som hadde fridd til henne. Ingeborg hadde avslått dem alle. Prinsessen ble syk. Alle på Borg ble triste, for de ikke visste hvordan de kunne hjelpe prinsessen. Mange vismenn og kloke koner kom med forskjellige legemidler, men mislyktes. Og plutselig kom en trollkjerring til Borg og sa: prinsessen er fortryllet! Det eneste som kan redde henne, er denne til dragen Skremsel. Dere må gå til fjells, slåss med dragen og bringe tennene hans. Mange vikinger gikk til fjells gjennom tette skogen, men mislyktes. Dragen Skremsel skremte bort dem alle. Den siste gikk den modige baltiske vikingen Gudrelis, Ingeborgs kjæreste. Han hadde et horn full av rigabalsam. Rigabalsam! Med seg. I det dragen Skremsel så Gudrelis og hans horn, ble han nysgjerrig. Hva er det du har i hornet? Rigabalsam, sa han. Rigabalsam! Jeg vil smake, sa dragen. Og de satt og drakk og sang en drikkevise. Skål, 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 dopar man i vecākais. Es piedzīvu teva trādes, no miršu tu paliks. Skål, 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 es no miršu tu paliks. Alutiņi vecais brāl, dopar mani stiprākais. Skål, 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 dopar mani stiprākais. Tu varēji vīrus gāzt, mucais fondi haraspēr. Skål, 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 mucais fondi haraspēr. Jo mer dragen drakk, jo sovnere han ble. Han sovnet og Gudrelis drakk ut. Dragens tenner. Og laget et kjede av dem. Gudrelis brakte kjeden til Ingeborg. Og prinsessen ble frisk med dag. Alle folk på Borg ble lykkelige og arrangerte et stort bryllup. Om kvelden satt de
Atlantis. Plutselig begynte vinden ute å hyle, beige. Og 3 loppene bøyde seg, Håti, 3. Gudrelig og Ingeborg ble redde og begynte å skjelve. Gudrelig spurte med skjelvende stemme. Hvem er der ute? Og ute brålte noen.